Da skal vi se. Da er vi live. Hei! Noen av dere har sett meg før. Mitt navn er Nicoline, og jeg jobber som lærer på, innenfor hund på Nordisk og Heste- og Hundeterapiskole. I dag så skal jeg sammen med dere vise dere noen stretchingsøvelser. I forbindelse med stretchingsøvelse-challengen vi har nå, så tenkte jeg det var passende. Så jeg skal rett og slett vise to øvelser, hadde jeg tenkt, der jeg viser på hunden min hvordan vi kan stretche foran og bak strukturer på skulderleddet. Så jeg tenkte rett og slett at vi setter i gang, så får dere bare bli med. Skal jeg bruke min hundbullet her? Og dette her kan vi da gjøre både liggende og i stående. Stående. Jeg håper dere hører meg nå. Dere må bare si fra hvis ikke dere hører meg. Så dette her gjør vi da enten stående eller liggende. Og det som jeg fokuserer på her nå, tar utgangspunkt at dette her er en frisk hund som ikke har noen problemer her nå. For skulle det være noen problematikk, så tar vi jo kontakt med en rehabiliteringsterapeut. Eller, skal vi se, nå får vi fått syn på en god bit der. Vi tar den. Ja, kom da. Kom. Så, når jeg skal stretche hunden, så er det viktig for meg, og for hunden selvfølgelig, at hun står stødig og slipper å balansere opp for mye på den ene siden. Alternativt er at hun ligger ned på siden, men for at det skal se best mulig nå, så lar jeg henne stå opp. Jeg bruker min kropp til å rett og slett støtte opp kroppen hennes, og gjøre det så stabilt som mulig for henne. Samtidig som jeg på en måte tar en hånd foran og legger den på skulderleddet som da går her. Jeg tar en hånd bak samtidig som jeg støtter opp på andre siden med underarmen min og overarmen min på å stabilisere henne enda bedre. Nå tror jeg hun har fått syn på noen smuler og godbiter her, men vi skal se om vi får samarbeide allikevel. Det jeg gjør da er at jeg tar og legger min hånd på da skulder. Du kan sitte ned og... Men nå tar vi stående helt frukten. Skulder og avbulledet bakfra. Løfter opp beinet litt. Og rett og slett fører det litt sånn fremover. Og får en strekk da på baksiden her. Det som er viktig her nå er at hvis hun drar til seg benet, så må jeg bare raskt til å slippe opp. Fordi at det vi kan gjøre er at vi kan gjøre mer skade enn nytte. Hvis vi holder igjen, hvis hunden prøver å enten stritte imot og vi pusher, eller at hunden prøver å dra seg bak beinet og vi holder imot. Så slipp heller opp, prøv på nytt igjen. Veldig viktig. Så da har vi tatt baksida her, og nå skal vi ta forsiden. Det finnes flere måter å selvfølgelig stretche på i forhold til om vi skal ha litt mer innsidestrukturer, eller om vi skal ha mer utside. Men nå tar vi de to basics, som da her nå er bakside og forside. Så da skal vi ta, nå har vi tatt bakside, så tar vi forsiden. Da legger jeg en hånd og støtter opp litt på skulderleddet, som igjen ligger her. En hånd på, løfter opp for, frambeinet til preken. Så må vi støtte opp litt bedre. Ja, flink jente. Så skyver jeg bakbeinet bakover. Samme her. Jeg drar ikke hvis hun stritter imot, da slipper jeg heller opp. Støtter opp med min hånd her på skulder foran. Så ser dere, jeg håper dere får med dere, at det stekker på fremsiden av bogledet her. Der har vi to fine øvelser. Ja, flink jente du, som vi på en måte kan hjelpe til med å stretche. Og hovedtingen her er jo da at vi skal ikke gå på hunder som er skadde eller på en måte har en problematikk som vi ikke er helt hva skal man si, kjent med. Utan det her er hovedsakelig friske og sunne hunder som trenger litt hjelp i forbindelse med trening. Og rett og slett stretching er jo fint for mange ting. Skal bare gi henne en liten godbit her. Sånn. Så hun får belønning for arbeidet sitt. Det er jo viktig. Så det er rett og slett
I utgangspunkt friske hunder vi gjør dette her på, med mindre vi har veldig god kunnskap eller fått veiledning av for eksempel en rehabterapeut hvis det noen problematikk I bildet. Dette her da to øvelser, som, eller to stretchingsmetoder som fine å kunne bruke. Og som dere kanskje vet eller ikke vet, jo at hunden bruker omtrent 60-65% av kroppsvekten sin på frampart. Så da det greit at vi kan hjelpe til å støtte opp litt der. Da vil jeg rett og slett si takk for meg. Og så, før jeg går, så vil jeg også igjen minne om at vi har en stretching challenge. Og den håper jeg at så mange som mulig tar sjansen til å bli med. Den helt gratis. Og I tillegg så lærer du massevis av stretching. Dette her var kun to. Veldig fine øvelser, men du lærer mye, mye mer. Igjen, gratis, og du har også sjansen til å bli med I challengen, og det håper du gjør for egen læring, og for å få mest mulig utbytte av challengen. Så sjekk på Facebook-siden vår på Stretching Challengen, og bli med du også. Jeg gleder meg til å se dere. Vi ser. Som jeg foreslår.